Når man intervjuer noen, det viktig å fange intervjuobjektet off guard, som de sier på engelsk. Slik svarer kilden med instinkt, helt ærlig og rett fra levra. Følg med, følg med. På hvilken måte kommer en eventuelt renteendring til å endre livet ditt? Hva deres kommentarer til? Hva deres forhold til Halloween? Hva deres forhold til Halloween? Hva tenker dere om den økonomiske uroen som nå beveger seg utover hele Europa? Før du går, hva tenker du om den økonomiske uroen som nå brer seg utover i Europa? Jeg redd for at den kommer til å ramme også Norge med stor kraft. Takk for intervjuet. På hvilken måte vil en... Hva ditt forhold til Halloween? Hva sa du? Hva ditt forhold til Halloween? Ingen. Hva din favorittforhold?